Christmas. Natta, Wilhelm. Wilhelm! Jeg prøver bare å gjøre det som er riktig her. Men det er litt jordrum. Så lenge du... Så skal jeg presentere deg for deg. Ok? Ikke halt meg. Skjønner du liksom, oi, jeg... Det er bare fordi liksom hjertet... Vi driver og dunker, og... Si at det ikke er dårlig uten det. Jeg er ikke forelsket deg.